Ja, hva er det som er grunnen til at så mange sliter med sterke depresjoner, med angst, med virkelig dype problemer, da? Veldig enkelt forklart, så er kanskje en av de største grunnene til at folk sitter fast i sånne klister, er at det er den ideen om at fordi du har dette problemet, så passer ikke du inn og får til det samme som de andre. Fordi de andre klarer tydeligvis å ha et vanlig liv, passe inn i den boksen, gjøre de tingene de skal gjøre for å gjøre alt riktig i livet, og så er det ferdig snakket, og de er da tilsynelatende lykkelige. Det som er når ting begynner å gå skeis, og du begynner å få angst, du begynner å få problemer, som kan gjerne bygge seg opp til store depresjoner og sånn, fordi du passer ikke inn, du kommer liksom ikke tilbake til der du var da. Nummer 1 i det er den der at du tror at nå har du kommet hit, men du var egentlig der, og da var det bra. Så du begynner å jobbe mot dette problemet for å komme tilbake til en fase i livet hvor det var bra da, hvor ting funket. Eller at du jobber så hardt mot det, fordi du skal komme deg til andre siden, sånn at det blir bra igjen. Så det er alltid referansen til noe, som på en måte, at du skal komme inn i en greie som funker igjen. Og da vil du alltid stå og stagnere i det der. Pang, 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 kommer aldri noen vei, og det blir bare verre og verre. Fordi du dømmer depresjonen, du dømmer angsten, du dømmer problemene til et problem, noe som er helt feil, og du må ut av det. Og du tror etter hvert når du ikke får det til, så tror du at ok, det er fordi jeg er ikke god nok. Det må være noe feil med meg. Hva er det som er feil med meg? Hvorfor får de andre det til? Og så har du den gående, den syklusen der, om igjen og om igjen og om igjen, og du kommer deg aldri ut av det. Min påstand er at når du kommer inn i en depresjon, så er det fordi du har prøvd noe som ikke funket. En del av deg har vokst ut av et mønster. Depresjonen kommer som et utfall av at du passer ikke lenger inn i et gammelt mønster som du har vokst ut av. Og du er egentlig klar for å slippe noe gammelt, som gjør at du blir større og kan skape en ny virkelighet. Du kan vokse, du holder på å vokse. Men fordi at du ikke har fått beskjed av det fra noen, eller skal kunne sette noe sted, så tror du at det er feil med deg, og at du må komme deg tilbake til det gamle, sånn at du er sånn som de andre. Men hvis du kan bytte perspektiv og se at, åja, kanskje det er fordi du holder på å vokse ut av det gamle. Du holder på å våkne fra en søvn som alle andre prøver å fortsette å sove i. Depresjon, hvis du ikke dømmer depresjonen, så er det første fase i å våkne fra et mønster som har kontrollert livet ditt. Og når de klarer å gi slipp på den kontrollen, du slutter å kjempe mot det, men lar det møte deg, og du klarer å se på det her inne. Ok, hva er det som skjer med meg nå? Hva er det motstanden jeg kjenner på? Hva er det den trenger av meg? Hvordan kan jeg gi kjærlighet til den motstanden, i stedet for å prøve å stenge det ute? Så er det en transformasjon der som det begynner å bli plass til. Det kan være skummelt, men når du klarer det, å gi plass til den transformasjonen, fordi du klarer å se, åja, jeg holder på å vokse. Da kan du plutselig få en helt ny opplevelse. Da vil du også innse at
Selv om du trodde det var noe galt med deg. Du trodde det var at du måtte lågast på rangstigen i samfunnet, fordi du funket ikke. Du fikk det ikke til. Så er det egentlig fordi du holder på å voksne. Vokse ut i noe annet. Du er et tre som holder på nye greiner. Og det er et skifte i forståelse som vil hjelpe deg opp i stedet for å stagnere i gjørma. Det er ikke noe galt med deg. Det er ingenting galt med deg. Du holder bare på å våkne. Du holder på å skjønne noe. Du holder på å bytte virkelighet til en enda større forståelse av denne verden. Er du villig til å spørre deg selv hva om den virkeligheten du trodde var helt firkantet, sann, sånn er det bare? Hva om den er sann på ett nivå, men når du er klar, så finnes det en større virkelighet som er litt større. Og hver gang du vokser, hver gang du slipper på noe gammelt, så blir du litt større. Da begynner det å skje magi. God reise.